Hei, Nussi, skru på overvåkningskameraene så vi kan se hva som foregår. Ser ut som Bobo og Thomas har piknik. Jeg lurer på hva som står på menyen. Det er ikke en piknik. De utfordrer hverandre for å se hvem som kan holde det skumleste dyret. Vel, la oss se hvor tøffe disse gutta egentlig er. Det går greit med Thomas. Han vinker til og med til den. Jeg lurer på hva som er i neste boks. Ja, ser ikke ut som Thomas syns det var så... der er han i gang. Den lille Petter Edderkopp, tror du han biter? Nei, Nussi, du kan ikke spise den. Bobo taklet edderkoppen. Spørsmålet er, gjør Thomas det? Han gjorde det! Bra jobba, Thomas. Enig, vinneren må bli Thomas. Nussi, jeg håper det er du som kiler meg på leggen. Edderkopp! For et garantert edderkoppfritt opplegg, se Descendants på Disney Channel.